Men då ser det som svensken glir fra, og Gustavsson får 13.06.1. Og rundetiden var 35,7, og han ligger 4,1 etter Stensens mesterskapsrekord. Vi behøver vel ikke snakke om Norges rekord i og med at Gustavsson har overtatt ledelsen. Og Kai Stenshjemme må nå virkelig tenke på sitt mesterskap vis-à-vis Jan Egil Storholt. Man kan ikke ta sjansen på å følge svensken og kanskje på feilskjær nå. Svensken må altså slå Kai Stenshjemme med hele 30,18 sekunder, og det greide han selvfølgelig ikke på de to siste rundene. Men det litt bittert for Kai dette, og måtte lide nederlag i parret. 13.41.5. Det 35,4 i rundetid, 3,5 sekund etter Stensens mesterskapsrekord. Og så da Kai, ut i ytre. Svensken krysser altså 20 meter foran. Og det siste runde for Gustavsson nå, som har beregnet løpet sitt meget fint. Som forsvarer kanskje sin tredjeplass her mot Oksson, som kommer i neste par. Så ringer det, og Kai gir på med en arm. Gustavsson er sliten, 14-17 blank. 35,5 i rundetid, og nøyaktig 3 sekunder etter 14.50,31 skjema. Jaha, vi skal da ta svensken Thomas Gustavsson i mål. Tredje mann i sammendraget før dette løpet, som altså har satt vår europamester kandidat Kai Stenshjemme til vekt på de siste 3-4 rundene. Og vi vet altså enda ikke om det europamesteren som går i mål som den slagende her i dette paret. Men 14.52.35 noterer vi på Gustavsson. Og på Kai Stenshjemme noterer vi 14.57.30. Og så får Jan Egil Storholt og Tom Erik Oksholm i neste par avgjøre hvorvidt det var godt nok til første og tredje plass. Eller om annen og fjerde mann nå skal bytte helt rundt på rekkefølgen. Men det var første gang Kai Stenshjemme gikk under 15 minutter. Han satte ny personrekord, og det gjorde jo fremfor alt også Thomas Gustavsson. Kai har altså 15.00.35 fra før. Og her ser vi rekkefølgen. Gustavsson altså 14.52.35. Og Stenshjemme 14.57.30. Og vi ser at Stenshjemme da har satt ny mesterskapsrekord sammenlagt med 166-124, og han har satt ny norsk rekord sammenlagt med samme poengsum. Gustavsson 167-385. Og vi har nå et meget enkelt regnestykke takket være Kai Stenshjemme. Jan Egil Storholt må nemlig løpe på 14.50 blank for å ligge likt med Kai Stenshjemme. Det da må han sette norsk rekord. Og mesterskapsrekord, den har altså Stensen til nå med 14.50.31. Og Tom Erik Oksholm må slå Gustavsson med 1.04. Det betyr at Oksholm må gå på 14.51.31 for å ligge likt. Og altså Storholt 14.50 blank for å ligge likt med Kai Stenshjemme. Og dette kan jo da bli riktig spennende. Ja, det kan bli alldeles fantastisk, utrolig spennende. Oi. Unnskyld litt privat kommunikasjon her. Herr Jorseth, der har du passeringstiden til Gustavsson. Ja. Og der, på de siste rundene, har du Kai Stenshjemmes. Hjertelig takk. Vær så god. Det kan jo bli aktuelt å sammenligne Storholt med Kai Stenshjemmes passeringstider på slutten da han lå som nummer to. Og Kai smiler opp her nå. Jeg vet ikke om dette her holder, sier han. Men vi får nå se. Klar. Skuddet går. Oksholm indre. Storholt ut. Oksholm må slå Storholt med 23,92 sekunder. Jeg bare nevner det for ordens skyld. Og Oksholm, seierherren på 5000 meter, og seierherren på 10.000 meter i Norgesmesterskapet i fjor, er sulten på noe nå. Og Storholt er sulten på noe han nå. Han har altså fått en sjanse til å forsvare sitt europamesterskap. Stenshjemmes 10.000 meter var ikke så patent som
han kanskje selv hadde håpet på. Oksson tar ledelsen, 37-6. Det var et tiendel svakere enn åpningen til Stenshjemmet. Og de må altså da løpe til 14-50. Vi kan jo like gjerne holde oss til den, vel, Jorseth? Det kan vi gjøre. 14-50 blank må Storholt inn på. Da han Europamester, sammen med Kai Stenshjemmet. Foran et hundredel bedre tid, så går han på det. Og hvis de altså går under 14-50-31, så har altså da Leangbanen alle mesterskapsrekordene for Europamesterskapet, både firedistansen og sammenlagt, og alle Norgesrekordene unntatt 500 meter. 1.11.4, det var Oksson som ledet. Det var 33,8 det i rundetid, og da var det 9 tiendeler foran Stenshjemmet, og det var 1,6. Nei, det var 6 tiendeler foran skjemaet til 14.50-31. Men Storholt vil være med han. Se her, her kommer han i indre. Storholt hadde mer inne på 5000 meter i går. Han. Og det klart at her henger han seg på Oksholm for å få den pesen han kan, hvis Oksholm skulle vise seg sterkere på slutten. 1.46-2. Det 34,8. Da lå de 2 tiendeler etter Stensens skjema. Og det var Storholt som nå var oppe i feten. Så kroner Oksholm ryggen. Han har en alldeles fenomenal aerodynamisk rygg, denne Tom Erik Oksholm. Og kaster på voldsomt ved inngangen til svingen, for han ser at Storholt går fort foran ham. Og han vil lede ut her nå. Ellers så kan han fort få Storholt opp i ryggen. De er flinke til å slå om disse to. Og passering igjen, Oksholm først, 2.20,8. Det 34,6 i rundetid. Det 2 tiendeler foran skjema til 14.50. Og de ligger altså da innen rekkevidde av Europamesterskap og av tredjeplass, disse to. For det jo så pussy altså. Det var Stenshjemmet nummer 1, Gustavsson nummer 3 foran 10.000. Storholt nummer 2 og Oksholm nummer 4. Og dette kan altså byttes helt om, slik at Storholt går opp på førsteplass og Oksholm opp på tredje. Oksholm foran nå i ytre, bare en meter. 2.55,7. Det 34,9 i rundetid, og det 3 tiendeler foran skjemaet til 14.50. Men de må altså ikke over 35, for da begynner de å tape til dette skjemaet. Men så har vi 36 runder på slutten, husk på det. Og nå kjører Oksholm voldsomt på vekslingssiden. Han vinner et par meter der ved inngangen til svingen, men så hører Storholt at han kommer. Man hører det skraper med skøytene nemlig, selv om publikum jubler aldri så mye. Og så legger man gjerne på litt ekstra ved utgangen av svingen, og så får man større fart ut på oppløpssiden, og så vinner ikke Makker i indre så mye mer likevel. Men det 4 meter, 3.30,8. Det 35,1 i rundetid, og det 2 tiendeler foran skjema til 14.50. Ja, Storholt, nå må du gjøre noe. Storholt gjorde noe på slutten i går. Det er uhyre spennende å se hvordan disse to nå har valgt å legge opp løpet. For i hvert fall i forhold til våre skjemaer, så kan de vinne inn noe på slutten her ved å holde over 35 i rundtiden. Men de må altså ikke så fort over for ikke å tape for mye til å begynne med. Og Oksholm har et klart overtak i løpet, leder fra ytre også nå, på 4.06 blank. Det 35,2 i rundetid, og nøyaktig likt med skjema til 14.50. Tappte altså 2 tiendeler der, og nå har Oksholt et godt overtak i dette løpet. Storholt er rutinert, blir helt ut i ytre for at Oksholm ikke skal kunne gå i ryggen på ham og vinne mye. Og Oksholm oppdaget det fort og slapp ryggen til Storholt. Men det spørs, hvis ikke Storholt gjør en liten kraftinnsats nå, så kan han miste det pete som Oksholm har gitt ham. Det 7 meter, 4.41,2, og det 15-17 runder igjen. Og det 35,2 også på den runden, og da tappte han 2 tiendeler til skjema til 14.50. Men det gjør ikke noe for Oksholms vedkommende. For Oksholm kan altså komme inn på 14.51,30 han, og greie å gå på tredjeplass, og da blir det jo samme for ham om det Storholt eller Stenshjemmet som blir mest. Det det Oksholm kjemper for, og så kjemper han for å vinne distansen. Og til nå leder altså Thomas Gustavsson med 14.52,35. Og så får ikke Oksholm mer av Storholt. 5.16,6. Det 35,4 i rundetid. Og da ligger han 6 tiendel etter skjema til 14.50. Men nå kommer vi snart der hvor rundetidene spretter opp i 36. Det neste er vel faktisk, ja det 2 runder til med 35. Ja.
Skal vi se da hva Storholt kan gjøre nå. Det et kritisk punkt I løpet foran. Oxholm I feil på å gå fra. Og nå kan det fort bli meter ut av det. Det 15 allerede. Og de har 15 runder igjen. Oxholm først på 5.52.1. 35.5 I rundetid. 1.1 etter skjema. Hvordan ligger de her I forhold til Stens hjemme kan det være interessant å se også. 1.9 foran. Og det betyr også 1.9 foran Gustafsson selvfølgelig. Og ja, Storholt. Det begynner å gå merkbart langsommere nå. Oxholm kjører ufortrødent videre. Jeg synes det ser ut som det blitt 20 meter her. Storholt må dra på litt nå. Oxholm passerer på 6.27.6. Og har 35,5 også på den runden og ligger 1,6 etter 14.50 skjema. Men nå går det skjema opp i 36 runder og da kan det fort bli halve sekunder de spiser opp på det igjen. Så I virkeligheten nå så ligger begge to egentlig innen mulighetene fortsatt til å greie det de har foresatt seg. Altså Storholt greie å bli Europamester og Oxholm kan greie å vinne løpet og ta tredjeplassen I sammendraget, men Oxholm har absolutt best sjanser. 7.03.1. 35,5 på tredje gang på rad, og der ligger han 1,1 etter 14.50 skjema. Tok altså inn et halvt sekund der. Skal vi se på Storholt da, hvor du, Jan Egil? Der du, ja. Halv langsid etter. Vi begynner å myse litt på passeringstiden til Storholt nå hvis avstanden begynner å bli for stor. Det ser ut som Oxholm øker på med 3-4 tiendeler per runde. Passerer Oxholm igjen 7.38.4. Det 35,3 I rundetid, og der ligger han 4 tiendeler etter skjema til 14.50. Og 7.42.8 på Storholt. La oss ta det vis av Stens hjemme. Det var 2,2 etter. 2,2 etter Stens hjemme. Ja. Og det falt altså Stens hjemme, men også stygt av på slutten da. Men Storholt skulle være 7,3 foran Stenshjemme. Så det ser altså ut som Stenshjemme I øyeblikket kan ha mesterskapet inne. Og nå det en drøy halv langside mellom Oxholm og Storholt. Oxholm passerer på 8.14.1 og 11.00 igjen. Og han hadde 35,7 I rundetid og lå ett fattig tiendel etter skjema til 14.50. Ja. Tom Erik Oxholm altså kanskje I ferd med å sette sin annen norske langdistanserekord I løpet av to dager. Men det kan bli hardt på slutten. Han må altså holde seg under 36 runder for å greie det. Han har riktig nok noen få tiendeler på seg, men dårlig. Og han øker merkbart til Storholt også nå, og passerer på 8.49.5. Da var rundetiden 35,3. Og da lå han et halvt sekund foran skjema til 14.50. Og 8.55.9 på Storholt. Det 3,5 sekund etter Stenshjemme. Men nå begynner snart Stenshjemme å tape tid om en 3-4 runder. Og da spørs det om Storholt I hvert fall kan klippe seg noe innpå. Men det ser altså I øyeblikket ut som Kai Stenshjemme blir Europamester. Men Storholt spurtet frist I går. Mulighetene åpne. Oxholm igjen. 9.24.9. 35,4 I rundetid og 1,1 foran skjema til 14.50. Og der hadde han 9 runder igjen. Tom Erik Oxholm, som altså nå seiler opp til å bli en av våre virkelig store langdistanseløpere. Det over en halv langside tilbake til Storholt nå. Storholt går ikke godt akkurat I øyeblikket. Spørs om han trent for en slik hard 10.000. Oxholm har 8 runder igjen. 10.001. Og 35,2 I rundetid. Og det vil si at han ligger 1,9 foran skjema til 14.50. 10.091. Skal vi se hvordan det I forhold til Stenshjemme på Storholt. 10.091. Det nøyaktig 5 sekunder etter Stenshjemme. Da spørs det da, Jan Egil. Ja, spørs det. Men norsk Europamester blir det I alle fall. Oxholm, ny passering.
Nei, for et løp han har lagt opp til nå. 10.35.3. Og rundetiden blir 35.2 nok en gang. Og da ligger han 2,7 foran skjema til 14.50. Og det nok en gang, la meg nevne det, norsk rekord og mesterskapsrekord. Og det også personlig rekord for Oppsholm har tidligere 15.12.47. Det seks runder igjen når unggutten fra Fram Larvik kommer fram til passering. Kan ikke merke noe frelsetstegn på han. Og du skal bli god og ha olympiske leker under. 11.10.8. Det 35.5 i rundetid, og det 3.2 foran skjema. Han går altså faktisk ned mot en sluttid på 14.45, Tom Erik Oppsholm her nå. Og Storholt 11.22.7. 11.22.7, det 5.1 etter Stenshjemmet. Så kommer Oppsholm fram til ny passering igjen da. Han har 5 runder tilbake nå. 11.46.1. Det 35.3 i rundetid, og det han 3.9 foran skjema. Og Jan Egil Storholt. Det nødt til å gi deg en hard dom, Jan Egil. Så vi Stenshjemmet. 11.59.7, og på det tidspunktet var vel nesten Gustavsson i ferd med å overta, men ikke helt. Nei, det var 5.6 etter Stenshjemmet. Ja, Jan Egil Storholt. Jeg redd du slått. Da det på tide å applaudere Kai Stenshjemmet og Tom Erik Oppsholm. 12.21.3. 35.2 i rundetid, og det passering 4.7 foran skjema til 14.50. Og Storholt, skal vi se hvor vi har deg. 4 runder igjen for han nå. 12.36.8. Det 6.4 etter Stenshjemmet. Ja, kampen nesten avgjort på alle punkter. Stenshjemmet nummer 1, Storholt nummer 2, Oppsholm blir nummer 3 i sammendrag. 12.56.6, det ingen som kan stoppe ham nå. 35.3, og da ligger han 5.4 foran skjema til 14.50. Han kunne altså tillatt seg å gå på 14.51.3, og har likevel tatt tredjeplassen. 13.13.9 på Storholt, men han vinner ikke noe vis-a-vis Stenshjemmet. Nei, han ligger 7.8 etter. Han ligger 7.8 etter Gustavssons passeringstid, og 6.9 etter Stenshjemmet på det tidspunktet. 13.32.1 på Oppsholm, vi konsentrerer oss om ham nå. 35.5 i rundetid, og det 5.9 foran skjema til 14.50. Der var det 2 runder igjen. Og det betyr altså at Tom Erik Oppsholm her i ferd med å sette sin annen norske rekord, sin annen mesterskapsrekord på langdistansene på 2 dager under dette Europamesterskapet i Trondheim. Og han slår Jan Egil Storholt med bortimot 200 meter, mer enn 200 meter i samløp. Jan Egil Storholt, som altså tapte sitt mesterskap da, som han vant i fjor, til Kai Stenshjemmet, fordi Stenshjemmet tross alt var bedre også på denne 10.000 meter. Og siste passering på Oppsholm. 14.07.8, rundetid 35.7, passering 6.2 foran skjema til 14.50. Og Storholt passerer nedenfor oss i svingen her, mens Oppsholm kommer ut av den andre svingen. Og Storholt ser opp på Stenshjemmet som går innenfor ham, og vet at Stenshjemmet Europamester, og vi vet at Tom Erik Oppsholm med all mulig rett og glede kan strekke armene i været og notere seg for ny norsk rekord 14.43.24, og ny mesterskapsrekord ble det også, og dermed gikk Tom Erik Oppsholm opp på tredjeplassen i sammendraget, slik at det blir tredobbelt norsk for Jan Egil Storholt. Er for sent ute til å bli Europamester, men han suveren på andreplassen og får 15.06.95. Og der borte venter Arne Lier, treneren som har hatt slik suksess, som nettopp har gratulert Oppsholm, og som nå også kan gratulere Jan Egil Storholt med fin innsats. Og Oppsholm glad. Han vår suverene ener nå på 5.000 meter og 10.000 meter.
Og vi har på 10.000 meter øverst Tom Erik Oksholm med 14.43.24. Og så har vi Gustavsson Sverige på 14.52.35. Stenshjemme Norge 14.57.30. Håru Norge 15.06.29. Og Storholt Norge 15.06.95. Og efter tre distanser så leder altså Stenshjemme med 166.124. Storholt 166.900 og 71. Og Oksholm 166.982. Og der Kåru på femteplass. Og det var slik vi skulle ha det. Tre nordmenn øverst. Og nede i svingen ved 500 meter starten gratulerer nå Jan Egil Storholt, Kai Stenshjemme. Det var en hard kamp. Og den endte altså da med at Stenshjemme trøstende kan legge sin arm rundt Jan Egil og rundt treneren Arne Lier, som jo virkelig har fått bekreftet at hans teorier var riktige. Og kanskje vi for ordens skyld også skal føye til at tiden til Tom Erik Oksholm på 14.43.24, det er mindre enn 9 sekunder etter verdensrekorden til sovjetrusseren Ljoskin. Og siden vi altså ikke har sett Erik Heiden i aksjon på 10.000 meter i år, så er det lov å håpe. Og her kommer de to andre, vi får ikke neste par av gårde. Her kommer de to andre, eneren og toeren i sammendraget, og gratulerer Tom Erik Oksholm. De er så hoppende glade alle sammen. Det har vært et slitsomt løp, ikke minst for Jan Egil Storholt, som altså kjempet i motgang. Tom Erik Oksholm hadde jo tross alt vinden i ryggen, i hvert fall i overført betydning. Og Stenshjemme kan vi altså da gratulere med hans annet Europamesterskap. Det første var vel faktisk i 1976? Det var i 1976, ja. Han var med i Europamesterskapet første gang i 1975 og ble nummer 12. Så ble han mester i 76, nummer 2 i 77, nummer 4 i 78 og nummer 2 i fjor. Men mesterskapet er altså ikke over. Pete Kleine skal gå i indre bane her mot Andreas Erich fra DDR. Vi kan vel også nevne, ja vi kan kanskje da starten gå. Den blir nok utsatt. Da kan jeg jo nevne at Storholt har to mesterskap, altså Europamesterskap, et i 77 og et i 79. Han har to tredjeplasser i 76 og 78, og får altså da sølv i år. Ikke dårligere enn nummer tre på fem år. Klar. Ja, stakk det ut. Pete Kleine, Nederland. Andreas Erich, DDR. Og det er ikke noe uspennende par i dette, hvis vi setter litt olympisk perspektiv på det. Fordi Pete Kleine er av enkelte regnet som kanskje den sterkeste 10.000 meter favoritten foran olympiske leker i Lake Placid. Skal vi da få en bekreftelse på det her, om Oksholm kanskje frabrister Kleine den favorittposisjonen. Men Kleiner ligger såpass langt tilbake i sammendraget at han har vel ikke noen sjanse til å komme opp. Skal vi se på passeringen først. Det er Erich som leder. 39-1. Ja, det var halvannen sekund svakere enn åpningen til Oksholm. Ja, Kleiner pleier jo ikke å trå til så kraftig i starten. Det gjør han ikke. Så vi skal ikke liksom avskrive ham med en gang. Har du plasseringen til Kleiner etter tre løp? Skal vi se etter tre løp. Det er faktisk eneste mann jeg ikke har notert, og da burde jeg kunne regne ut, men... Han lå som nummer 12 etter tredje distans. Ja. Nå er han oppe i teten. Så vidt det er foran Erich, og får 1.14.4. Det var en runde på 35,3, og han lå da nøyaktig 3 sekunder etter Oksholm, altså etter to runder. Kleine har personrekord på distansen på 14.41.90. Erich har løpt på 15.29.39. Og Erich var altså beste østtysker fram til 1500 meter, men nå er det Dietl som har gått opp og gått forbi ham. Dietl kommer i sjette par, som vi også skal overføre. Erich er oppe i tøtten igjen. 1.49.9. Det blir 35,5 i rundetid. Han ligger 1,2 etter Henning Kåru i første par.
som gikk i mål på 15.06.29. Jeg husker en vond dag nede i Innsbruck for 4 år siden, hvor Pete Kleine åpnet på samme måte og la seg godt bak Sten Stensen de første 2-3 rundene. Og så begynte denne nederlandske langdistansemaskinen å male og gå og male og gå. Og til slutt var han mest. 2.25.5. 35,4. Et sekund etter Kåru. Og Kåru sluttet altså på 15.06.29. Og Kåru ligger altså på en fjerdeplass etter Stens hjemme foran Storholt. Storholt ble dårligste nordmann på denne distansen, men faktisk med 15.06.95 på en femteplass foreløpig. Ja, Kleine, du maler i yttre bane nå også du. Du maler litt langsomt, synes jeg. 3.01 blank. Det var 35.5 i rundetid. Da tok han 2 tiendeler fra Henning Kåru og ligger 8 tiendeler bak. Men det er langt frem til Oppsal. Og det er jo for så vidt langt frem til olympiske leker også. Det er spennende skøytedager vi går i møte nå. Med fine norske prestasjoner med de Jensen og Kavås. Og med denne utklassingen av konkurrentene her i Trondheim, så tror jeg vi kan se med glede fram til de 2 norske mesterskapene som nå kommer. Og så sprint-VM og olympiske leker umiddelbart etterpå. 3.36.2. Det var 35.2 i rundetid. Han tok 2 nye tiendeler fra Kåre og legger 6 tiendeler etter. Her ser vi det. Går jevnt maskinmessig. Pete Kleine. Kommer han med på det nederlandske laget, og det gjør han vel, så skal han alltid huskes som en farlig mann på denne distansen. Erik holder godt følge. Men Kleine er foran i ytre. 4.12 blank. 35,8 i rundetid. Da tappte han 3 tiendeler til Kåre og ligger 9 tiendeler etter. Han taper jo også stadig mer og mer til Oksholm. Han lå nøyaktig 6 sekunder etter Oksholm da det var 18 runder igjen. Vi så jo på 5000 meter i går at Klein ikke var i god gammel form. Han prøvde seg på et rykk og en to runders spurt. Det fikk han ikke til. Men som sagt, det er mye som kan løsne ut senere. Han er foran på 4.47.5. 35,5 i rundetid. Da gikk han 3 tiendeler hurtigere enn Kåre på den runden og ligger 6 tiendeler etter igjen. Noe av meningen med det norske treningsopplegget i år var at man ikke skulle vise farge, som gutta sier, før akkurat i dette Europamesterskapet. Man skulle prøve å holde formutviklingen en 14 dager tilbake sammenlignet med i fjor. Og hvis man har greid det, så blir det jo ekstra spennende utover nå da. 5.23.3, stadig med Kleine litt foran. 35,8 i rundetid, tappte 2 tiendeler til Kåru og ligger 8 tiendeler etter. Det ser ut som det kan bli en slutt i det, like over 15 blank. Når dette paret er slutt, så vil det være ispreparering her på banen. Og dere vil da få servert stoff fra studio i Oslo, og vi kommer tilbake med de 2 neste parene. De 2 siste har bare ringere interesse. Kleine begynner å rive seg litt løs nå. 5.58.9. Det blir 35,6 i rundetid. Det var 1 tiendel raskere enn Kåre på den runden, og altså 7 tiendeler etter totalt. Hva gjør Andreas Erich med dette forspranget som Kleine begynner å opparbeide? Er han sterk nok til å gjøre noe med det? Han holder seg innen rimelighetens grenser i hvert fall. Lar seg ikke friste til å kjøre på noe ekstra. Det er 28 meter, og Kleine får 6.34.4. Og det er 35.5 i rundetid. Kåre hadde 35.4, så nå lå Kleine 8 tiendeler etter Kåre. Og der er Kleine ubønnhørlig. Lar seg ikke bringe ut av rytme. Dette skulle østtyskerne ha greid å regulere, synes jeg. Man vet jo at situasjonen oppstår.
Det jo bare å sparke på litt I innersvingen. Det mulig at det ikke bare for Erik akkurat nå. Men det ligger litt psykologisk effekt I dette. Han kommer langt på etterskudd. Det begynner å bli langt fram til ryggen til Kleine nå. 7.10,3. 35,9 I rundetid. Og da lå han 1,1 etter Kåre. Tappte seg så mye der. 3/10. Men så går Kåre opp I 35,9. Og så handler han på 36-tallet og også innom 37 et par ganger. Det der Kleine pleier når han I form og har sine gode egenskaper. Han går ikke noe særlig opp I rundetid på slutten han. Ja, det ser altså ut som det som skjedde på vekslingssiden for to runder siden da. Det har vært avgjørende for Erich, selv om han har gitt opp kampen. 7.46,3 ble det på Kleine. Ja, han gikk da opp I 36 blank I rundetid og tappte ytterligere tiendel, og ligger 1,2 etter Henning. Erich kan ikke gjøre noe med avstanden. Han prøvde litt der på begynnelsen av vekslingstiden for å se om han kunne justere farten I forhold til Kleine. Det greide han ikke. Han har vel egentlig gitt opp hvis ikke Kleine får problemer med muskulaturen på slutten da. Når de kommer til mål nå, så det 11 runder igjen. Kleine har fremdeles sine sjanser til å slå Kåre. 8.22,3. Det blir 36 blank I rundetid, også denne gangen. Og da ligger han ett sekund etter Kåre, som hadde 36,2 på denne runden. Skal vi se hvordan det går med Kleine da på slutten. Her det 10 runder igjen. Passering 8.58,6. Det blir 36,3 I rundetid, men Kåre hadde 36,5 her, så nå ligger Kleine 8 tiendeler etter. Tar altså litt innpå. Jeg synes Erich gjør tappere og gode forsøk på å holde avstanden og eventuelt ta inn litt også. Passeringstiden på Kleine igjen. Indre bane nå. 9 runder igjen altså. 9.34,7. Og det gir rundetid 36,1. Der hadde Kåre 36,5, han knep 4 tiendele og ligger 4 tiendele etter. Det blir jo liksom litt roligere dette løpet da, enn de tre forrige vi hadde. Spesielt når Kleine altså da ikke går raskere enn han gjør. Det spiller jo egentlig ingen stor rolle om han kommer inn foran den rette Kåre og Storholt. Passerer på 10.10.9. Og har 36,2 I rundetid, og da lå han helt likt med Henning Kåre. Og Erich lå 3 sekunder etter, kan vel også være verdt å merke seg. Kjemper en tapperkamp, denne mannen fra DDR. Når Kleine kommer til mål, 700 igjen. Og hadde litt ustøhet og litt problemer ut av svingen der. Skal passe litt for Erich. Synes Kleine ser sliten ut her, ja. 10.47,4. Det 36,5 I rundetid, og da ligger han 3 tiendeler foran Kåre. Der hadde Kåre 36,8, men det krabber oppover på Kleine også nå, altså. Men Kåre hadde 36,9 og så 37 blank på de to rundene som kommer. Det en kritisk fase I løpet dette her. Han så gjennomsluten at man omtrent ikke vet hvor man Og så lyser det 6 runder igjen når man kommer opp her til mål. Det begynner liksom å hjelpe litt når det 3 og 4 igjen bare. 11.24,1 på Kleine. 36,7 I rundetid, et halvt sekund foran Kåre. Og Erich taper ikke noe vesentlig. Tvert imot, så som han vant et tiendel på denne runden. Og går friskt bak der. Stadig sortkledde Kleine I teten.
så passerer Kleine på 12.008. Har en runde på 36,7, og der ligger han 8 tiendeler foran Henning Kåre, som hadde 37 blank på den runden. Hvis det blir litt taust for oss fra tid til annen her, så er det fordi vi prøver å lave et intervju som vi stopper i vanningspausen her, før par 5 og 6. Vi har for øvrig bedt om å få intervjuet hele det norske laget, så får vi vel i hvert fall noe. Men dette er jo også en sending som går ut i verden, så det ikke sikkert at russer og nederlendere synes det så spennende å se ryggen min. Når de kanskje skulle se et skjøytløp i stedet. 12.37.9 og 37.1 i rundetid, og der er han et halvt sekund foran Kåre. Og 1,6 sitter det bare her mellom disse to. Vi ser at Erik faktisk er kommet opp i ryggen på Pete Kleine, lenge siden han var der. Har større fart enn han. Og det er altså Kleine som nå begynner å falle av. Så skal vi se om Kleine kommer i samme trøbbel som han hadde med sin østtyske makker i går. Om han greier å svare. Det er tre runder igjen nå, og Kleine stadig først altså, 13-14-7. 36-8 i rundetid, fire tiendele foran Henning Kåre. Ja, Kleine kjemper en hard kamp han, og det ser ut som den kampen også skal forsures, eller inspireres da, ved Andreas Erich, som så absolutt vil ligge på siden av Kleine, innen det er godt. Enda en runde, hvis denne utviklingen fortsetter, for nå kommer Erich, ser du det? Han kommer sigende opp på siden av Kleine nesten, han har større fart inn i svinger, og han leder, han går opp, ja, 13.51.7. Og 37 blank i rundetid, tre tiendele foran Henning Kåre. Og nå er det Andreas Erich som har overtatt føringen, som går friskere enn Kleine, som ikke er flink til å slå om takten. Som prøver der borte, og så holder han på å miste balansen i aldenstrengelsen, akkurat som han gjorde i går. Han prøvde å kjøre på. Greier ikke korte ned takten i svingen, og må passe seg for ikke å få østtyskeren helt opp i ryggen på vekslingssiden nå. Det er bare en runde igjen, og Erich angrep helt riktig. Siste passering 14.28.1. Gir 36,4 i rundetid, passering nøyaktig et sekund foran Henning Kåre. Og da tror jeg vi kan se disse to, kanskje begge to, inn på henholdsvis 4. og 5. plass foran Kåre og Storholt. Og Erich tyner det han kan ut av ryggen til Kleine på vekslingssiden, og vinner samløpet med 28 meter. Og Kleine spurter bak ham for å komme inn foran Henning Kåre, som har 15.06.29. La oss huske det. 15.06.29. Og det greier Erich Makeli, og det greier også Pete Kleine, og de går dermed inn på 4. og 5. plass. Altså 15.04.76, ja, og 15.05.75. Ja, da skal vi gjøre klar til en aldri så liten summering herfra før vi setter over til Oslo, for nå skal altså isen prepareres, maskinen kjøres ut på banen. Og mens du regner poengsummer, Jorseth, så kan jeg lese resultatlista så lenge etter de fire sidede parene. Nummer 1, Tom Erik Oksholm, Norge. 14.43.24, ny norsk rekord, ny mesterskapsrekord, og så videre, og så videre, og så videre. Nummer 2, Thomas Gustafsson, Sverige. 14.52.35. Nummer 3, Kai Stenshjemme, Norge. 14.57.34. Andreas Erich, DDR, 15.04.76. Nummer 5, Piet Kleine, Nederland, 15.05.75. Nummer 6, Henning Kåre, Norge, 15.06.29. Og nummer 7, Jan Egil Storholt, Norge, 15.06.95. Og så poengsummene som du venter med, Jorseth. Ja, der leder altså Stenshjemme med 166-124, Storholt 166-971, Oksholm 166-982, Gustafsson 167-385, Kåre 169-235, Kramer 169-871, og så var det da det fjerde paret hvor Erik fikk 170,212, Kleine 171,189. Og før vi da går løs på femte og sjette par skal banen vannes. Det er Hilbert van der Daum
og Ulf Ekstrand, henholdsvis Nederland og Sverige, som skal løpe i det femte paret, og i sjette par Jan Junell, Sverige, Andreas Dietl, DDR. Og i mellomtiden setter vi altså over til Vi må helt tilbake til de fire S'enes store glansperiode for å finne maken til norsk innsats. Og det var vel da kanskje heller ingen tilfeldighet at det var de to gjenværende av S'ene våre som sto øverst på seierspallen da medaljene sammenlagt ble utdelt i dag. Kai Stenshjemme aller øverst. Med førsteplass på 500, fjerde på 5000, annen på 1500 meter og tredjeplass på 10.000 meter. Og andreplass sammenlagt, Jan Egil Storholt, med sølv på 500, sølv på 5000, gull på 1500 meter og en tiendeplass på 10.000 meter. Og svært nær ham i sammendraget, nykomlingen Tom Erik Oxholm, åttendeplass på 500, seier på 5000, bronse på 1500 meter og seier på 10.000 meter i dag. Av 15 medaljer tok Norge 12, de tre øvrige gikk til svensken Thomas Gustafsson. Og her ser vi altså de tre triumfatorer. Og så skal Kai Stenshjemme utropes som europamester 1980. Annen gang Kai Stenshjemme kåres som europamester, første gang var i 1976. Det var også et olympisk år. Og tre nordmenn altså øverst på seierspallen, og en sjetteplass til den fjerde. Her står altså da et synlig bevis på at Norge er Europas ledende skøytenasjon per januar 1980. Og selv om gratulasjonene går nesten like varmt til alle fire, fra venstre Jan Egil Storholt, Kai Stenshjemme, Tom Erik Oxholm og Henning Kårud, så er det vel naturlig at vi begynner med han som sto øverst på seierspallen i dag, og som rager litt over de andre, fordi han er den eneste som har skøyter på seg, og fordi han er best. Dine inntrykk etter mesterskapet, Kai? Nei, inntrykk, det er, jeg er glad for at jeg ble nummer en. Jeg må takke de andre gutta for at de lot meg få bli nummer en. Men du synes vel selv det var fortjent? Det vil jeg ikke uttale meg om, nei. Den poengsummen du oppnådde nå, som altså er norsk rekord og mesterskapsrekord, det betyr vel at dere har nådd et nytt skritt opp på nivåstigen? Vi har faktisk greid å dra litt fra det nivå vi var på i fjor. Ja, jeg tror det samme selv, og det viser jo da, spesielt på 1500 i dag, som Jan Egil og jeg gikk sammen, at vi har jo slåss som bikkjer før og bestandig, og gått på to blanke og 1,59 som det beste, og nå plutselig så er det to sekunder det. Og det betyr vel at det er blitt en nivåheving, ja. Jeg tror det. Men du har litt igjen på 5000 og 10000? Ja, jeg har det, og jeg håper det retter seg. Jeg mener selv at jeg har litt å gå på. Ja, for du er vel ikke helt sikker på olympialaget, hverken på 5000 eller 10.000? Nei, det er jeg ikke. 10.000 er vel, det er vel ikke frågane helt tatt når det gjelder meg i OL, men kanskje 5000. Du har jo fulgt forbundets opplegg i år. Det har ikke Jan Egil Storholt, men det ser ut som det fungerer likevel. Ja, jeg har jo fulgt forbundets opplegg, det har jeg gjort, men jeg flyttet fra Oslo 1. august, og dermed så ramlet jeg ut av det.
Og jeg fikk også et opphold som ikke var særlig bra, men jeg kjempefornøyd. Det har klaffet bra. Ja, den 1500 meteren var vel nesten like god som olympisk mesterskap? Ja, nei, jeg er godt fornøyd, veldig godt fornøyd. Så selv om du mistet verdensrekorden din i går, så er det et håp om revansje da? Hayden, må ikke glemme Hayden, han er god, men han skremte oss mer i fjor. Spesielt i landskapet her i Trondheim, så fikk vi et sjokk, og jeg tror vi ser litt annerledes på Hayden i år. Han har ikke skremt oss på den måten som han gjorde i fjor.